Tildeles norsk og utenlandsk personell som inngår i norsk enhet, samt norsk personell i multinasjonale stabsledd, og som har tjenestegjort minst 30 dager sammenhengende i operasjonsområdet. Innsatsen skal skje utenriks i et krigsteater, et operasjonsområde eller en bestemt navngitt operasjon. Medaljen tildeles av forsvarssjefen og skal bæres på venstre side på rangert plass. Let's do that.